Du er i Fredrikstad i dag og holder appell til et fylke fullt av bompenger. Hvordan skal FRP klare å opprettholde veistandarden og fjerne bompengene? Nei, det er flere måter, men i dag så betaler bilisten inn over 60 milliarder kroner i bilrelaterte avgifter, så bruker staten bare 17 av de tilbake på vei. Det betyr at pengene finnes. I tillegg så har Norge en enorm oljeformue som man spekulerer utenlandske aksjer. Fremskrittspartiet vil bruke noe mer av den til å investere i veier i Norge for nåværende og fremtidige generasjoner. Hva vil dette bety for E18 Indre Østfold? Nei, det vil bety med en Fremskrittspartiregjering så vil E18 bli ferdig så raskt som praktisk mulig. Men i tillegg til det så vil vi fjerne bomstasjonene som er på E18 allerede i dag. Det garanterer at det skal vi gjøre. Noe av det første vi skal gjøre, det er å stoppe innkrevingen på dagens stasjoner, for så å få det fjernet.